Hei sann, og velkommen til denne webkasten som i dag skal handle om TECO 2030, hydrogen og hva som skal erstatte dagens motorer for maritim industri i fremtiden. Sammen med meg i dag så har jeg Tore, administrerende direktør, Tore Erik, ansvarlig for forretningsutvikling, og Birgit, styremedlem i TECO 2030. Mitt navn er Petter Wessel, jeg er dagens utspørrer. Jeg er også ansatt i Fearnley Securities, som er tilrettelegger for emisjonen i TECO 2030. Denne webkasten er satt opp for å gi informasjon om selskapet, og ikke for å promotere tegninger i emisjonen. De av dere som vurderer å tegne, må passe på å lese prospektet og gjøre de vurderinger som er nødvendige for å ta den riktige investeringsbeslutningen. Alt som blir sagt i dag er referert til i prospektet, og prospektet inneholder grundig beskrivelse av risikoprofil for TECO 2030. Den er å finne på Fearnley Securities sin hjemmeside. Alternativt så ligger den også ute på Newsweb. Så med den disclaimer til stede, så tror jeg setter ordet over til Tore, og så skal han fortelle litt om TECO 2030. Takk skal du ha, Petter, og god morgen alle sammen. TECO 2030 er satt opp som en grønn satsing i forbindelse med at verden må forandres til det bedre. TECO er et selskap som har eksistert innen maritim serviceindustri fra tidlig 90-tallet. Og vi har de seneste årene hatt veldig nær kontakt med veldig mange av våre store kunder for å se hvordan vi kan være med og bidra til å få verden i en riktigere retning. Det vi har gjort nå om dagen er at vi har fått med oss en fantastisk partner i Østerrike som heter AVL til å utvikle morgendagens fremtidsmaskineri på båter. Vi skal lage etter hvert en fabrikk i Norge som skal produsere det som heter fuelceller på språket, hvilket betyr at skip kan gå på zero emission fremover. Vi har fått med oss et fantastisk team som har vært med oss nå i 12-18-24 måneder. Alle med veldig bra bransjeerfaring fra maritim industri. Og vi snakker da om Wärtsilä, Yara Marine, Clean Marine, og ikke minst vårt gamle selskap Scanship, hvor vi har med oss flere av de ledende ansatte som var med på utviklingen i en periode. Vi ser frem mot dette. Vi skal gå et treårsløp for å få ombord de første fuelcellene ombord i båter. Og vi har skrevet en LOI med kanskje et av de største hydrogenprosjektene som er ongående nå i Europa. Noe som heter The Green Hydrogen at Blue Danube. Dette betyr at det skal produseres grønn hydrogen i Romania. Dette skal pushes på elvebåter opp gjennom hele Donau og inn i industrihjertet av Østerrike og Tyskland, for så å bli benyttet der i mange forskjellige applikasjoner. Vi ser frem mot et langt og godt forhold til Chemgas Shipping i Holland, som er rederen bak dette prosjektet. Og Verbund, som er tilsvarende Statkraft i Norge, er de som er med på finansieringen. Dette er en investering med EU-midler i området rundt 6 milliarder euro frem til 2030. Så dette er veldig spennende. Så dette er i hovedtrekk det vi driver med. Og vi har et stort marked innen maritim industri med en rekke av de største aktørene og de store shippingklusterne med oss og lytter til hva vi gjør. Så det er vel kort fortalt om TECO 2030. Og hvis du ser bildet som står bak meg, så er det altså fuelceller som er den eneste veien til nullutslipp på de syv hav. Petter, jeg tror det var en sånn grei gjennomgang i korte trekk. Takk skal du ha. Før vi kanskje prater litt mer om TECO 2030 spesielt og brenselceller, så litt grann om hydrogen kanskje. Det er jo tema som er på alles lepper om dagen. Vi så jo til og med Erna Solberg bruke tid på hydrogen i sin landsmøtetale. Så hvis jeg kan stille spørsmål til Birgitte, om hun kan fortelle litt om hydrogen og om hvorfor dette er et så viktig tema. Jeg tror mange av oss her i Norge, vi har jo fulgt med og vært en del av elbilrevolusjonen. Hvor vi ser at på land så flytter du fra utslipp til nullutslipp. Når vi kommer til maritim næring og de mer tunge aktivitetene, så kan vi ikke bruke batterier i noe særlig grad. Og der kommer hydrogen inn. Der har vi et marked som nå åpner seg, hvor Norge lå i tet for noen år tilbake. Nå har vi store nasjoner inne som satser massivt nasjonalt og internasjonalt, som Tyskland,
Frankrike, Østerrike, Japan, Korea, etc. Det er et felt hvor vi virkelig har mulighet med både dagens skip og de fremtidige nybygde skipene til å konvertere og imøtekomme de klimaforpliktelsene som shipping nå for første gang har fått. Shipping skal halvere utslippene innen 2050. Og vi har sagt fra Norge at vi skal halvere utslippene innen 2030. Det er ganske kort tid til. Det må skje ganske mye ting mye, mye raskere enn det vi har gjort i dag. Og hydrogen er nøkkeldriveren, det er en missing link for å gå fra der vi er i dag og inn i en grønn fremtid hvor shipping kan gå fra å være ansett som en relativt skitten bransje til å være en ren bransje som transporterer den nye, rene energien fra norsk sokkel og på kryss og tvers av verdenshavene på rene skip. Ser du at dette er en utvikling som også er drevet fra redernes side, eller er det en sånn ren, hva trenger du av politisk backing eller støtte eller krav for at dette skal skje? Jeg tror jo først og fremst så er dette noe som drives frem av markedet nå. Når du ser på internasjonale reguleringer for skipsfarten, så ledes jo det av IMO. Der kan ting gå tregt, selv om de også nå er på banen og har kommentert seg. Det vi ser nå, som kanskje er mye mer spennende fra mitt perspektiv, som har jobbet med fornybar og grønt skifte i shipping gjennom mange år, er jo at vi har kommet over i en fase hvor det er de store markedskreftene som dytter frem dette. Og det kommer fra BlackRock og de store investormiljøene, kapitalmiljøene, som nå setter inn støtet på ESG. Det kommer fra kundene, lasteeierne. De krever nå utslippsfri skip. De krever endring. Sånn at jeg tror det er to faktorer som egentlig spiller mer inn. Og så vet vi at når markedet begynner å dytte, da skjer det ting. Og så må myndighetene løpe etter. Ja. Men Tor-Erik, hvor trygge er dere på det utviklingsløpet som da er på brenselceller, og hva er den store utfordringen i den grad det er store utfordringer? Nei, altså vi har jo fått tak i en teknologipartner som Tore nevnte tidligere, som har 18 års erfaring på feltet. Utviklet for flere applikasjoner, både til land, bil og lastebil og tyngre industri. Så for dem så er dette teknologisk messig en ganske god match med det de har gjort før. På det sikkerhetsmessige aspektet så må man selvfølgelig gjøre en del jobb. Men vi kommer til å ha med oss klasseselskapene, som kommer til å gå gjennom alt vi gjør og til slutt godkjenne dette her for maritim bruk. Så det ligger en god del arbeid bak det som skal, eller det skal gjøres en god del arbeid, men vi er sikre på at dette kommer til å bli et bra produkt til slutt da. Nå kan vi ikke, Tore, snakke litt. AVL er jo et navn som dukker opp i litt ulike sammenhenger og som er jo godt beskrevet i prestasjonen og prospektet. Hvem er AVL og hvorfor er AVL viktig her? AVL er verdens største uavhengig selskap innen utvikling av fremdrift, primært for bilindustrien. De er 11.500 mennesker ansatte, og de har holdt på med utvikling av fuelceller i 18 år. De er 450 mennesker bare på fuelceller, 11.500 mennesker totalt ansatt. Og i vårt samarbeid og i vår strategiske avtale, så er det sånn at i dag så har AVL 150 patenter allerede patentert innen fuelindustrien. Alle disse får vi tilgang til og får lov til å bruke. Og når vi nå mariniserer denne stacken i første omgang på 400 kW, som blir til 1,2 MW, så har vi tilgang på de 150 patentene. Alle de patentene som utvikles i samarbeidet frem til en marineenhet, er felles eie mellom TECO og AVL, og kan kun brukes av oss. Det gjelder også IP-rettigheter. Og vi har en støtte i hele systemet. AVL har hovedsett i Graz i Østerrike. 11.500 mennesker totalt jobber utifra 45 lokasjoner i verden. Og den andre store fuelcellavdelingen de har, det er i Kanada, som har kommet veldig langt. Og vi har nå allerede ut i fjerde kvartal, så har vi på en måte den hovedstacken på plass, som så skal videreutvikles til å monteres inn i det første skipet til Chemgas Shipping for transport av hydrogen på Donau. Og vi ser, som Birgit sa, er at det er et enormt pådriv. EU har med partnere bestemt seg for å pumpe 430 milliarder euro inn i denne industrien innen 2030. Så det vil si
Dette skal ikke skje om 6 år. Dette skjer i dag. Vi er i gang. Ballen ruller, og vi skal være med på den ballen. Du nevnte det jo kort innledningsvis, men du har jo i dag ble det vel sendt ut en pressemelding og en intensjonsavtale med Chemgas. Kan du ikke bare fortelle litt om Chemgas her, og hva en sånn avtale eventuelt går ut på? Jo, Chemgas har i dag ca. 150 skip som jobber på vannveiene i Europa. Og Chemgas er partneren i dette Blue Danube-prosjektet som Verbund står bak. Det vil si at Chemgas skal hente hydrogenen som er produsert i Romania av henholdsvis sol og vind, og skal pushe disse bargene opp gjennom hele Donau. Og foruten at det er en fuelcelle-enhet ombord på bargene, så skal selve pushtuggen, som er båten som ligger bak og dytter disse 110 meter bargene oppover, skal selvfølgelig gå på ren hydrogen. Det er helt klart et ønske, og vi vet også at det har vært et issue, fordi man har vært veldig redd for at man trenger en stor batterikapasitet i tillegg til selve fuelcellene, hvilket som ikke er tilfelle med vår teknologi, og slik AVL har utviklet den. For alt går på Donau, så har du dybde på det minste på bare 1,30 meter, slik at alt dreier seg om at det skal være minst mulig vekt. Og hvis man tenker da sånn infrastruktur rundt prosjektet, og man hører kanskje utfordringer med at det er ikke ladestasjoner, det er ikke fyllestasjoner og annet, og infrastruktur på land er ikke på plass, er det en utfordring her, eller? Vi er helt sikre på at vi har ikke noe med på en måte den infrastrukturen å gjøre, men med tanke på de kreftene som er i gang, så er det klart at det sitter mange parter her som er med for å få dette puslespillet til å til slutt gå opp. Og vi er helt sikre på at det er vel ivaretatt. Men Tor-Erik, du kan kanskje skyte litt inn akkurat om hvordan vi tenker og tror at bargene skal refueles i dette opplegget. Ja, det er flere alternativer vi ser på. Alt ifra egentlig å bruke av lasta. De skal jo transportere hydrogen, så vi ser på en løsning der. Eventuelt om det kommer til å gå med flytende hydrogen på tanker ombord på selve push-tuggen da. Så dette er det vi diskuterer med flere aktører i dette prosjektet, både med rederen, med yarden og selvfølgelig operatøren som produserer hydrogen, da, hvordan vi skal gjøre det på beste måte. Det høres ut som om hydrogen blir på mange måter, og brenselcelle blir jo framtidens teknologi for framdrift av maritim, eller av all shipping. Hvordan ser konkurransebildet ut? Opplever du at det er mange som nå er på de samme initiativene? Vi ser noen initiativer, og det er vi egentlig veldig fornøyd med. Fordi vi trenger en stor næring her for å dra igjennom og få det opp til et sånt nivå at vi kan tilby til så mange som mulig. Da. Men det er et godt initiativ pågående i Canada. De tok akkurat og lanserte sin fuelcelle. Så det er veldig positivt, og vi tenker at det er et godt komplement til det vi har lyst til å komme med. Da. Jeg tror folk her er veldig opptatt av at her må man stå sammen, for det er en generasjonsskifte i fremdrift. Og det er klart at her trengs det mange aktører. Her er det ikke om å gjøre å sitte på sin egen lille tue. Jeg tror at her er det viktig at vi får til et fellesskap, og at alle er med og drar dette her i en stor bølge fremover. Dette er de store bølgene som skjer. Så Birgit, du kan fortelle litt om hva som har skjedd i shipping de siste generasjonene. Så. Ja, altså... Gjennom mange år. Vi er jo en sterk sjøfartsnasjon, og vi har jo vært gjennom flere store skift før. Og det vi vet er at way back in the day så gikk jo våre skip med seil. Og så hadde vi en overgang fra seil til steam. De som ikke ble med over da, de er mest sannsynlig ikke i bransjen lenger. Og så hadde vi overgangen fra steam og til dagens motorer. Og så har man drevet bransjen med dagens motorer nå i mange år. Det har skjedd forholdsvis lite med dem. Det har vært små forbedringer, justeringer, men de er relativt like. Så fuelcell og det hydrogenløpet som kommer nå, ser jeg på som den neste store transition. Altså det er en total game changer. Du går fra en type motorframdrift som vi kjenner i dag, til et helt nytt system som både er tror jeg mye mer driftsikkert, og som ikke minst da, har en helt annen reach. Og så er det jo selvfølgelig den der ene premissen som vi bare vet at vi må levere på fremover, det er at vi kan ikke lenger leve med utslipps
løsninger når vi skal frakte. Vi er nødt til å komme over til å bidra og gjøre jobben vår for verdenshandelen uten å ha negativ impact på global oppvarming. Så jeg tror også det er viktig å påpeke at A.P. Møller, Maersk, som er tross alt en av verdens største redere. Tror Erik du kan detaljene, men det er satt i sammen et stort opplegg der. Ja, det er Getting to Zero Coalition, som er en satsning. Det ble vel grunnlagt av A.P. Møller med tre andre. Det er vel 40-50 redere i dag. Det er blant norske Solstad, men jeg husker. Ja, og Juronav og Trafigura. Stemmer. Og de har ganske store planer innen 2024, så skal de vel begynne å teste skip. Og i 2028 så skal de vel ha en kommersiell utrulling av nullutslippsløsninger. Og det er litt viktig når vi snakker om det, da, fordi i forhold til andre fuelcelleprodusenter i verden, da, så ser jo vi veldig på dette her med et maritimt øye. Og vi tar jo høyde for det at vi ser at det kommer flere drivstoff til maritim næring enn bare hydrogen. Vi ser også at det kommer ammonia og metanol. Så vi er vel i hvert fall et av de få initiativene som faktisk forsker på det og faktisk setter ombord drivstoffsystemer som også kan gjøre at vi kan kjøre på ammonia og metanol. Så vi blir en mer sånn fleksibel brennselleleverandør, da, for å si det sånn. Bare for å forstå liksom, omfanget av markedet og litt tidslinjen, hvis vi tenker, er dette en løsning for nye nybygg? Eller er det også en løsning som kan erstatte en del av dagens motorer i eksisterende flotte? Vi er helt klare på at definitivt nybygg, absolutt. Men med tanke på at du har 113.000 flytende enheter der ute i dag, hvorav 53.000 deep sea båter som går langt, og ca. 60.000 båter på vannveiene. Så hvis det bare er en såkalt promille, hvilket vi tror kanskje er mye mer, bare at det er tilgjengelige muligheter for å kunne retrofitte. Vi tror at mye vannveitonnasje definitivt kommer til å se på og bytte til fuelceller i fremtiden. Hvis du ser litt på cruiseindustrien, som kanskje er, okay, de er litt nede nå om dagen på grunn av pandemien, men de kommer tilbake igjen for fullt, og de har en ekstrem interesse av å være med og følge den grønne bølgen fremover. Og vi hadde med oss en av de store cruiserederiene ned til Gras i februar. Og da så vi på vi gjorde et feasibility study på å ta ut, si at en cruiseport har seks store maskiner, ta ut en maskin og sette inn en fuelcell i stedet, som gjør at da kan båten gå siste time inn til kai utslippsfritt, ligge utslippsfritt og gå første time ut igjen, som er en kraftig forbedring av situasjonen som den er i dag. Så vi tror definitivt at retrofit-markedet er kjempestort, men allikevel i forhold til det som kommer fremover, hvor mange som retrofitter, det får tiden vise, men vi tror at det er et betydelig antall båter som kommer til å se muligheten av å forbedre. Når tror du den første brenselcellen står ombord en båt montert av TK? Den skal ombord for test purpose i fjerde kvartal 2022, og det er da en av båtene til Chemgas, som vel for øvrig er under bygging i dag, og vil i første instans bli levert med en diesel-elektrisk motor, hvor vi etter hvert kommer til å ta ut den og deler av den, og sette inn en fuelcelle for å teste ut slik at dette går som det skal. Parallelt så vil det selvfølgelig testkjøres i senteret hos AVL i Gras, men vi forventer at vi går inn i vår første ordentlige leveranse i 2023, hvor vi har sagt at vi skal levere 10 megawatt, og det betyr at vi kan levere fremdrift til fire sånne båter i 2023. Og så, siden vi har AVL, så har vi sikret en produksjon for 2024 på 60 megawatt. Og det vil si at det vil da være 24 tilsvarende sånne tøggs i 2024. Og så har vi selvfølgelig i våre store planer ønske om å bygge en fabrikk i Norge, hvor vi skal produsere fuelcellene. Det er viktig for oss å få Norge på kartet, og ikke minst i denne grønne biten, å opprettholde vår såkalte footprint innen maritim industri. AVL er jo en teknologileverandør, og også selvfølgelig en viktig strategisk samarbeidspartner her. Hvordan sitter teknologien og disse patentene og så videre fremover, og hvordan får TK 2030 ta del i dette?
Som jeg sa for litt siden, at alt det vi får tilgang til, det får vi tilgang til. Alt det vi utvikler sammen fremover, det er våre og AVL sine joint patenter. Det som er med å styrke prosjektet vårt, føler vi, da, er at vi har en relativt ok development-kostnad, men vi har også da på en måte et lisensfee til AVL for hver eneste fuelcelle vi skal levere ombord på skip. Og det betyr at det er i AVL sin absolutte største interesse å sørge for at vi blir suksessfulle, for de er også veldig opptatt av veien fremover. Og det har jo AVL vært i alle år. De er alltid først ute med å komme med de beste nye motorene, og de har vært der i 70 år, og de skal helt sikkert være der i mange og 70 år til. Siste spørsmål fra meg, Tore, er, og hva er det som gjør at du er sikker på at TK kommer til å være en viktig spiller i denne sektoren eller dette segmentet i årene fremover? Det er mange årsaker. For det første så er vi et fantastisk team som jobber sammen. Og så er jeg dypt imponert over det styret vi har satt sammen, som jeg vet er veldig populære og etterspurte av veldig mange mennesker. Vi har et ordentlig drivkraftig styre. Birgit sitter her. Vi har med oss Pia Meling, og vi har med Marit Kirkehusmo fra Sands, Stenstrup og Stordrange. Vi har med oss Herman Markussen fra shippingbransjen, og vi har med Sigurd, som på en måte har vært min partner i 20 år. I tillegg til det så har vi med oss ENY på ESG-biten for utviklingen av det, så vi kommer til riktig rapportering på sustainability, korrekte KPI-er, og ikke minst, vi har 5000 shippingkunder som vi har jobbet med i 20-25 år. Vi server til på årlig basis, så server vi i hvert fall 500-600 skip. Vi er en stor gruppe av Naval Architects. Vi kan markedet, vi har tilgang, så vi tror at vårt management, vårt styre, vår avtale med AVL, våre produksjonstilgangsfasiliteter og ikke minst tilgang på kundene skal gjøre at vi kan få dette til å bli en hyggelig reise fremover for alle. Supert. Takk, Birgit. Takk til alle.